Aktive muskelgrupper. De mest aktive muskelgruppene er knestrekker, hoftestrekker og den store ryggstrekkeren. Kroppen jobber konsentrisk da stangen løftes opp fra bakken, fordi kroppen må jobbe som en motor og utvikle mye kraft. Da stangen skal senkes ned igjen til bakken, jobber kroppen eksentrisk. Det er fordi kroppen må bremse for at bevegelsen skal bli kontrollert. Vinkelen på ryggen skal hele tiden være naturlig. Den skal ikke krummes, ikke svaies, men dermed være rak. Dreiemoment har et samspill med dette. Det er rotasjonskraften som skapes i hofteleddet og kneleddet når jeg utfører markløft. Ved å løfte med beina og en rak rygg vil jeg klare å utvikle mer kraft enn dersom jeg ikke løfter på denne måten. For at øvelsen skal bli mest mulig stabil og du skal ha best mulig balanse, bør det være en viss bredde mellom beina, der en skulderbreddes avstand viser seg å være det mest naturlige for kroppen. Muskelkraft og forkortningshastighet. Øvelsen krever en lav og kontrollert hastighet. Man må dermed utvikle stor kraft hele veien, fordi man ikke kan bruke fart eller hastighet til å hjelpe deg. Sammensatte bevegelser. Markløft krever en viss sammensetting av bevegelser. Øvelsen krever nemlig et samspill mellom bein og overkropp. Hofteleddet og kneleddet må jobbe samtidig. Dette er for at øvelsen skal få en helhetlig utførelse, og at ikke bein og overkropp jobber i forskjellig tempo. Mekanisk og organisk kraft. Kraften musklene produserer brukes til å skape et trykk mot underlaget. Dette er den indre organiske kraften. Kraften som virker motsatt og kommer fra underlaget er den ytre mekaniske kraften. Friksjon. Skiene skaper en friksjon med snøen. Dette gjør at man får et feste i underlaget, og dermed kan man skape svinger. En sving deles ofte inn i tre faser. Der har vi inngang, midtfase og utgang. Vent litt når Vegard filmer. Sentripetalkraft. Når jeg kjører inn i svingen, vil kroppen på grunn av tregheten bevege seg rett frem. Dette er dersom jeg ikke setter inn en avbøyingskraft som gjør at jeg har retning innover i svingen og som skaper den buen jeg ønsker. We'll be right back.
Rotasjon. Avbøyingskraften gjør at jeg får en rotasjon slik at jeg oppnår retningsforandringene. Dette er fordi det skjer en kraft som angriper i en liten linje utenfor tyngdepunktet, og dette er det som gir kroppen rotasjon. Motbevegelse og svikt. Gjennom hele løypa bruker jeg kraften fra svingen tidligere inn i den neste svingen. Jeg jobber eksentrisk i det jeg går inn i svingen i midtfasen og kryper sammen. Og jeg jobber konsentrisk ut av svingen i det jeg skyter fart og reiser meg litt opp. Ved å utvikle kraft på denne måten blir bevegelseshastigheten høyere, og jeg kan dermed utvikle enda mer kraft i en enda høyere fart. Celine. Stabilitet og balanse. Det lave tyngdepunktet gir god stabilitet, og dermed vil kraften bli lettere å utvikle. Denne kraften er en forutsetning for at jeg skal klare å stå imot de motkreftene som kommer fra terrenget, og dermed holde balansen. Alpint er en idrett der det gjelder å samarbeide med vinden. Derfor er luftmotstand svært vesentlig. I svingfasen kryper jeg sammen for å skape mer fart ut av svingen. Det er viktig å innta en stilling der tverrsnittet på bevegelsesretningen er liten, og kroppen skaper liten turbulens, og farten blir dermed større. Celine.